Men hei sann, du. Jeg har fått musikken var litt enkel å få på hjernen, men da setter vi på bom. Nå satte jeg på klokka, bare sånn. Ups, det var ikke meningen. Ok, ikke noe der. Ok, jeg husker ikke helt alltid dette spillet her, så det er derfor jeg sjekker noen sånne veier. Forresten. Ok, vi har 6 av de der. Hvor mange var det igjen? Var det 5? Nei, jeg mener, var det 10 eller noe? For hvis dette her er alle de som er, så kunne vi kanskje ha begynt nå. Nå må jeg lese på det. Gi meg et øyeblikk, så kan jeg sjekke. Jeg klarte ikke helt å finne det ut, men vi gjør heller sånn at nå leser jeg opp de bøkene som vi har fått, så tar vi hele. Dette her er en historie som foregår i det forrige spillet som Karlagene, for dette her er egentlig spill nummer 2 som Karlagene, men det første spillet ble ganske så dårlig, så han bare la inn historien dens inni her, som bortjent i disse her, så vi bare begynner å lese de. This is the mystery of our world, as it has been passed on by my people. I have taken it upon myself to write down this knowledge, for it is forever lost within the passage of time. Oh, by the way, Carl har også lest det her, så det kan være at jeg dropper og leste de neste, bare på grunn av det. Eller at det kan være mye lurer å se på han som leser. Nei, jeg tror vi heller bare skal gjøre det. Jeg tror jeg heller bare skal finne fram til det. Ok. Nå kommer vi til å være litt likna. Litt svakere, på en måte, siden vi har ikke Catherine med oss. Red. Mountain Griffins, de har jeg ikke kjempet mot, så derfor kjemper vi mot de nå. Death and Rebirth tar vi. Ok. Men ikke han blir borte snart, da. Yes. Agni? Vi prøver på det. Hvis noen lurer på hvorfor skjermen blinker og sånn, er det fordi at spillet er sånn. Det er ikke min feil, det er ikke noe jeg kan gjøre med. Det er bare spillet som er laget sånn, dessverre. Med den blinkingen. Det er ikke noe jeg kan gjøre med. Ok, her er vi 3 veier vi kan gå. Vi velger først de andre sånn at vi kan få med oss hemmeligheter. Ok, vi går her. Noe der. Der ser jeg at det er en kiste. Det skal vi ikke, oi, ta her nå.
Rock Spider, har vi tatt de? Tror ikke det. Tror ikke vi har kjempet mot sånne før. Ok, men da finner vi... Som dere skjønner så holder jeg meg fortsatt til det samme gamle programmet. Med at jeg... Utslett bare filmer kamper som er viktig, er litt sånn litt grann viktig, fordi at det er en boss, eller at det er en helt, helt ny fiende. Som vi skal kjempe mot. Så, det er grunnen til at jeg... Rett og slett, ikke filme alle kampene, men noen. Oi. Skal se. Sånn. Oi. Du. Tent. One tent. Takk. Takk for den. Noe av det beste i hele spillet. Nei, det er faktisk ikke. Egentlig fordi at det, hvis man ikke skjønner det, så er det ikke noe særlig verdt for det. I det hele tatt. Hvis du ikke skjønner hva det skal brukes til. Og det gjør jo ikke jeg, så derfor... Det har ikke vært noe særlig for meg. Oh. Melissa Bees. Vi tar. Sørenås. Item. Sånn ja, der tok vi dem. Alle sammen. Ok. Tror vi må over her hvis vi skal få tøkket den siste der også. Eller det som er oppe der. Grunnen til at jeg sjekker alle kistene er fordi at jeg husker ikke hva som er oppe dem. Det kan være veldig fint for de sto. Unnskyld, og så få ordne med de kistene. Sånn at vi kan overleve. Ja. Denne kampen her har vi hatt, så den kan vi hoppe over. Sånn. Og fikk vi gjort ferdig det. Da fortsetter vi videre mot kysten. To røde epler. Det kan være nyttig. I fremtiden. Det kan det virkelig være. Enda en kamp vi allerede har hatt. Da er vi tilbake igjen. Da skal vi fortsette med det her. På den riktige veien. Den riktige veien. Veien mot seier. Veien for å få tak i den nøkkelsteinen. Som Carl kalte.
Så vi må snart gi oss, tror jeg. Så vi får vel bare komme oss opp her, eller vent litt. Nå her også. Vi fail to escape. Det er ikke tid til dette her. Oi, tilbake. Etter den lange kampen, tror jeg. Der var det ikke noe. Ok. Sånn. Så er det. Oi, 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 oi. Enda en Melissa B-kamp, seriøst. Sånn. Da var den kampen over. De Melissa byene er nesten sånn som med Subets. Den sier Pokémon. Nå føler jeg. Ah, tre veier. En. Tre Rock Spiders, det har vi. Vi har bare kjempe mot to, så har vi fått se hvor stor flett tre kan være, da. Sånn blir da det siste vi gjør til dag. Eller for denne episoden, ja. Så vi vil få liten tur. White Cross var det. Oi. Åh, nå er alle poison da. Søren oss. Nå sier snart klokka mi at vi er ferdig, men jeg må bli ferdig med kampen, og jeg tror også det er lurt om jeg hiler opp alle før neste gang. Sånn. Så Der skylder vi noe veldig, så hva vi gir oss nå? Ha det bra, takk for at du hadde sett på. Prøv å følge med på neste episode av Mathias spiller Cloud Heart. Ha det bra!